Hei dere hjemme, nå er det sommer og sol, varmt i været og masse grilling, og da må man selvfølgelig ha litt drikke til grillmaten. Så i dag så skal Hans vise dere verdens beste limonade. Så Hans, kan ikke du vise aller først hvordan du lager sinnssykt kule isbiter som vi kan ha i her? Ja, dette synes jeg er utrolig morsomt. Det er litt annerledes. Og har du kids, så synes de dette er kjempeartig. For det vi skal gjøre da, det er at vi skal putte litt sånn kule ting i isbitene. Og da har vi litt smak av sommer her. Vi har deilige syriner. Så har vi litt ferske gode bringebær. Og vi har granateple, masse antioxidanter, kjempegodt. Så jeg begynner bare med å putte det i. Og her er det bare oppfinnsomheten deres som bestemmer hva dere kan i. Dere kan ha jordbær og blåbær og kirsebær og alle mulige urter. Alle mulige spiselige blomster. Så bare plukker. Rett og slett bare disse blomstene her. Pass på å ikke få med det grønne da. Så bare river vi litt sånn zest oppi. Sånn. Perfekt. Så er det veldig bra å ha store isbiter. Så da holder jo isbiten seg lengre, og så blir den jo ikke så vannet ut med en gang da. Og da skal jeg bare gå og putte den på fryseren. Gjør det du. Da har du vært og juksa litt. Da har vi vært og tatt en god gammeldags Ingrid Espelid. Deilig. Perfekt, store isbiter. Og limonade, det er jo sjukt enkelt, friskt og godt. Det aller første man må gjøre, det er å lage en sukkerlake. Her har jeg tatt 200 gram sukker og 400 gram vann, og bare kokt opp. Og så har jeg 1 liter vann, og da begynner vi bare med vannet. Og grunnen til at vi har sila der, det er at vi skal klemme i ganske mye sitron. Og så må vi ha i et par lime. Det er godt når man får litt lime og litt sitron blandet. Så tar vi i litt sukkerlake, og her gjelder det å smake seg til, finne den rette balansen. Og så skal vi helt til slutt ta litt bringebær, og bare knuse og ha oppi sånn at det blir en bringebærlimonade. Tar vi en liten kurv med bringebær, knuser det, så har vi det bare rett oppi. Og den her til å bli fin i fargen, og masse god smak. Så enkelt er det å lage en perfekt limonade. Skål! Kos dere med limonade i varmen og grillinga.